Her emnet jeg har valgt å ta med, fordi jeg har ikke snakket så mye om det til nå. Hva skjer hvis det hele tallet med i regnestykkene? La oss si at det står 2 pluss 2 tredjedeler. Hvordan kan man finne svaret på det? Svaret kan du finne ved å gjøre det hele tallet om til en brøk. Så når du skal gjøre om et helt tall til en brøk, så må du jo vite hvor stor brøkdel du skal ha. Og her er det klart at vi må ha tredeler, for det går bare an å plusse tredeler sammen med tredeler. Så hvis vi skal gjøre om 2 til tredjedeler, så tar vi bare først og gjør det om til en heltallsbrøk, som jeg kaller for. Og så utvider du den med 3 opp og ned. Sånn. Da får du da 6 tredeler. Og nå går det fint an å gjøre det regnestykket der oppe. Så vi får da 6 tredeler pluss 2 tredeler. Med 8 tredjedeler til svar. Det er klart, her hadde du strengt tatt egentlig ikke trengt å gjort noe som helst. Du hadde egentlig bare trengt å skrive det her som svar. Det blir lik 2 tredjedeler. For det er jo like godt. Det blir likadan om heltallet står foran eller bak, så det har jo ikke noen betydning. Hva så med minus? To minus to tredjedeler. Ja, da kan du ikke gå rett dit. Så da er du nødt til å gjøre det om først til en heltallsbrøk, og så utvide med nevneren i brøken. Så vi har gjort det her oppe, så vi gjør om 2 til 6 tredjedeler. Da er minus 2 tredjedeler. 6 minus 2 tredjedeler. Lik 4 tredjedeler. Og det kan da gjøres om til en hel og en tredjedel. Kanskje kunne du ha tatt den derifra direkte. Ganging. Jeg har vært litt innom det før. Altså hvis det står 4 ganger, ja, kan ta 2 tredjedeler, så pleier jeg da å gjøre det hele tallet om til en heltallsbrøk. Og så bare gange. Sånn, så 4 kan skrives som 4 endeler, og da kan vi gange teller med teller og nevne med nevne. 4 ganger 2 blir 8. Og 1 ganger 3 blir 3. Så det er 8 tredjedeler, som 2 hele og 2 tredjedeler. Deling da. Fire delt på 2 tredjedeler. Metoden er den samme. Du gjør om heltallet til en heltallsbrøk. Så skriver du opp delestykket. Nå ser du å huske de reglene som er for deling, nemlig at her gjør du det om til et gangestykke. Og så snur du brøk nummer 2 på hodet. Så det er 4 endeler delt på 2 tredjedeler er det samme som 4 endeler gange 3 todeler. 4 ganger 3 blir 12, og 1 ganger 2 blir 2. 12 delt på 2 blir 6.
Så når du har med hele tall i et regnestykke, så gjør de hele tallene om til heltallsbrøker. Hvis det er pluss og minus du har med å gjøre, så må du utvide den enkle heltallsbrøken, sånn at du får en heltallsbrøk med riktig nevner. Ok. Jeg skal skrive noen oppgaver til det her tingene. Fire pluss fem sjuedeler B. Fem pluss tre nideler og så minus til samme stykken bare som minus går tre ganger fire ganger fem sjuedeler B. 5 ganger 3 nydeler. Litt dårlig nytall her. Altså til slutt dele. Fire delt på 5 sjuedeler. Og 5 delt på 3 nydeler. Som vanlig, prøv å gjøre regnestykkene før du ser på løsningen som følger etter her. Lykke til!